Da neste tema, de visuelle variabler til Jacques Bertin. For det første så kunne tegnet variere med posisjon, angitt med koordinater x og y, de to koordinatene i planets dimensjoner. Og videre så selvfølgelig kan tegnet variere med form, her som punktsymboler, en firkant, en trekant og så videre. Man kan ha retningsvariasjon. Her ser jeg tre flater som er fylt med linje med ulik retning. De samme tre flatene, fylt med ulik fargetone, er en fjerde variasjonsmulighet. Og så har vi koning. Det er noe som egentlig aldri sett brukt i noe kommersiell programvare, så det kan vi egentlig kanskje bare se bort fra, tror jeg. Men her har vi altså forhold mellom svart og hvitt, som da er konstant, men man har en forstørrelse, kan du si, av linjene. Her er det lite avstand mellom svart og hvitt, eller avstand det samme, men man, akkurat som man zoomer inn på temaet her. Videre så har vi tetthetsvariasjon, her vist fra lys til mørkt i en gråtone. Man kan også ha tetthetsvariasjon fra inn en farge, for eksempel lysrødt til mørkt rødt, lysblått til mørkt blått, så det er også en tetthetsvariasjon. Og til slutt så har vi størrelsesvariasjon. Om man har et lite, et større eller et stort symbol for å representere variabelverdiet. Så mens x og y er planets to dimensjoner, så kalte Jacques Bertin da denne variasjonen her i tegnet for z for informasjonsvariabelen. Litt mer om egenskapene til disse visuelle variabler. Her ser dere kan tenke dere et kart med noen ulike områder, og hvor områdene da er fylt med sirkler, firkanter, stjernetegn og så videre. En konstant synlighet, der et område fremheves ikke for et annet. Men her har vi da lokalt persepsjonsnivå. Vi klarer ikke å adskille regioner enkelt her. Men man kan klare å identifisere hva som finnes på et sted. Så dette er typisk, når man bruker formvariasjon, så har man typisk lesekart. Og topografiske kart er jo fullt av punktsymboler som har ulike formvariasjoner. Hvis de samme flateområdene, de polygonene, fylles ikke med formvariasjon, men linjer med ulik retning, så ser man med en gang at her klarer vi å skille mellom områder. Så her har vi fått noe nytt. Her har vi selektiv egenskap. Formvariasjonen, den var ikke selektiv. Vi er ikke i stand til her enkelt å skille mellom de områder som er symbolisert med firkanter fra de som er symbolisert med stjerner, for eksempel. Men man kan skille områder som har en bestemt retning fra andre områder som har en annen retning. Og den egenskapen er enda sterkere hvis vi har farge. Legger vi på farge her, det er ganske lett å skille ut de områdene som er fargelagt med rødt fra de som er fargelagt som grønt og blått. Det ser vi også med linjevariasjon, men det er veldig, veldig vanskelig å se det på formvariasjon. Så er det denne koneteten. Den er også selektiv. Den har et ny komponent her. Den er svagt ordnet, kan vi si. Her kan vi sette ting i en rekkefølge, men det blir særlig mulig hvis vi kommer med tetthetsvariasjon. Da blir det som er mørkt her, mer synlig enn det som er lyst, grått eller hvitt. Så her har vi det at vi har ikke konstant synlighet. Det hadde vi for de andre fire foregående. Men her er noe som fremheves mer enn noe annet i kartet. Så desto mørkere det er, desto mer fremhevet blir det. Og sånn er det også med størrelsesvariasjon. De områdene med store kuler her, er mer tydelig enn de områdene med små kuler. Og med
størrelsesvariasjon så har man også egenskapen forhold, for det man kan estimere i alle fall forhold mellom størrelse, om noe er dobbelt så stor som noe annet, for eksempel. Det ser vi igjen her. Her har vi retningsvariasjonen. Og det eneste vi egentlig er i stand til å si her er at det ene er ulikt det andre. Det er to bokser, eller to firkanter, A og B, og vi kan si at de er forskjellige fra hverandre. Jeg har jo mast allerede ganske mye om målenivå, og hvor viktig det er å kjenne til dataene deres. For vet du målenivået, så vet du også hvilke statistiske analyser du kan gjøre. Og her kan du vite hvilke visuelle variabler du kan anvende, og jeg skal siden snakke om også hvilke type kart du da kan anvende. Så det å kjenne målenivået er jo veldig viktig. Og hvis du har data på nominalnivå, så kan du godt bruke retningsvariasjon. Da klarer du å skille kategorier fra hverandre. Det samme kunne du gjort med farge. Men hvis du bruker tetthetsvariasjon, som gråtone her, så klarer du å skille dem fra hverandre, men da setter du også ting i en rekkefølge. Så da har du på en måte plutselig et høyere nivå av målenivå. Og hvis du da ønsker å formidle noe som er på nominalnivå, så blir det feil å bruke tetthetsvariasjon, for da innfører du en orden som egentlig ikke finnes i dataene. Så dette med å sette ting i rekkefølge har du også for størrelsesvariasjonen, men her har du i tillegg det at du kan si at det ene er dobbelt så stor som det andre, for eksempel. Du kan ikke si det for gråtonevariasjon. Det vil bli veldig merkelig å si at en mørk gråtone her er dobbelt så stor som en annen gråtone. Det er vanskelig persepsjonsmessig å forsvare. Men med størrelsesvariasjon så er det veldig logisk. G her er dobbelt så stor som F. Det ser vi jo. Men vi ser ikke tilsvarende at E er dobbelt så stor som D, for eksempel. Men vi kan se at ting er i en rekkefølge. E er større, eller representerer noe som er større enn D, som er større enn C. Så Jacques Bertin han fant da fire slike egenskaper som man beskrev de visuelle variablene med. Forhold, ordnet, selektiv og assosiativ. Med beskrivelsene da til høyre. Hvis vi da lister opp alle visuelle variabler igjen og legger på egenskapene, så har vi her fire visuelle variabler som er assosiativ, eller som har konstant synlighet. Og vi har fem visuelle variabler som er selektive. Det er bare formvariasjon som ikke er selektiv, men alle andre gir deg i stand til ganske enkelt da, å skille regioner eller områder basert på utformingen av tegnet. Hvis du skal ha ting i rekkefølge, konetet er svak ordnet, men det er tetthet og størrelse som gjør at det er veldig bra da. Den lille firkanten er mindre enn den, som er mindre enn den igjen. Dette representerer noe som er mindre enn det, og det representerer noe som er mindre enn den igjen. Så ting er kommet inn i rekkefølge, vi har et ordnet målenivå. Men da, for å si forhold, så er det bare størrelse som Bertin anbefalte å bruke til dette.